Velkommen til denne sendingen som skal handle om kreftkompasset, et initiativ som Aker BP støtter. Du skal få møte Lotta som var med å starte kreftkompasset, og du skal få møte to som overlevde en alvorlig kreftsykdom. Og hvordan er det egentlig å være pårørende i en slik situasjon? Og helt til sist, det å være mentor for en kreftoverlever som ikke makter å komme tilbake til livet slik det var før sykdommen. Lotta og Guri, hva var ideen med kreftkompasset? Du som var med å starte det, Lotta. Altså, jeg har jobbet som sykepleier på Radiumhospitalet i 22 år, og sett veldig mange som opplever tiden etter at kreftbehandlingen er ferdig som utfordrende. Og det var liksom tanken og ideen når vi startet kreftkompasset, var å lage gode tilbud til de som er ferdigbehandlet for kreft, og kanskje ikke minst det å spre informasjon om hvordan tiden etter en kreftbehandling kan bli, for den kan bli ganske tøff. Hvordan da? Nei, man kan få mange seneffekter. Mange opplever fatig, trøtthet, utmattelse. Man kan oppleve at det er vanskelig å komme tilbake i jobb, eller at man ikke orker å være sosial lenger, miste litt av selvfølelse, selvtillit, og livet blir ikke sånn som før, og det er man ikke alltid forberedt på da. Er det riktig å si, Guri, at det er en større utfordring for kreftoverlevende enn det vi tror? Ja, definitivt. Og så er det jo nå den medisinsk-tekniske utviklingen går jo i rasende fart. Og veldig mange flere overlever kreft, heldigvis. Men de har gjennomgått veldig tøff behandling. Og det, der er vi nok ikke helt enda å forstå konsekvensen av det. Hva er ideen med kreftkompasset? Hva skal kreftkompasset gjøre konkret? Nei, Kreftkompasset har et mentorskapsprogram der man kan få mentor i ett år, så man kan få hjelp å komme seg videre. Vi har en podcast, og den har vi laget fordi vi tenker at det kan være godt for andre å se og høre andres historier. At man ikke skal føle seg så alene. Og nå er vi ute på en bokturné hvor vi da sprer informasjon om tiden etter kreftbehandling. Så tanken er jo å hjelpe andre, og det kan man gjøre på så veldig mange måter. Hvis dere skal fri til bedriftene, hvorfor skal de være med og støtte kreftkompasset? Hvis man for eksempel går inn i mentorskapsprogrammet, så får jo da de som jobber i det firmaet lov til å være mentor for en kreftoverlever i ett år. Og det er utrolig lærerikt for mentorene. De lærer veldig mye om seneffekter etter kreft. De lærer hvordan ta tilbake langtidssykemeldte etter en lang sykemelding. Man lærer mye om kommunikasjon, krisehantering, veldig mye. Så det å være med i mentorskapsprogrammet er et vinn-vinn-prosjekt. Man hjelper, man tar samfunnsansvar, samtidig som man utvikler sitt eget personell. Lotta og Guri, takk for praten. Lykke til videre både på turnéen og ikke minst i fortsettelsen av Kreftkompasset. Tusen takk. Tusen takk. Miriam og Håvard, velkommen i studio, begge to. Takk. Miriam, du har hatt kreft. Fortell om hvordan det utviklet seg for deg. Nei, det ble ganske hardt og brutalt. Jeg ble syk når jeg var 5 uker. Og da ble jeg akutt kreftsyk, veldig aggressiv form for kreft. Og da var det intensiv cellegiftbehandling i 6 måneder, cirka. Frem og tilbake mellom Oslo, Stavanger og Hellvik, der vi bor. Håvard, hvordan var det å være pårørende til en kjæreste som hadde kreft, og så alvorlig? Det var veldig tøft. Spesielt siden vi hadde en nyfødt, så du var nødt til å ta deg av. Miriam, grunnen til at dere sitter her nå i studio er jo at boka Hver dag teller har kommet ut i forbindelse med kreftkompasset. Og man skulle jo tro at da du ble frisk, så skulle det være jubalong og en fest. Og så i stedet så opplever du at kreften er borte. Ja. Hvordan var det? Det var veldig vanskelig. Den dagen, det er snart 9 år siden, i september, jeg ble ferdig behandlet. Da var jeg klar til å reise hjem, glemme hele kreften, brenne huden, brenne kofferten, og skulle tilbake til livet. De 3 første månedene, det var full av adrenalin. Jeg orket alt. Jeg sprang på tredemøller hver dag. Jeg var full av, nå er jeg friske. Og etter 3 måneder så sa det pang. Jeg forstod ingenting hva som skjedde for noe. Jeg tenkte jeg er syk igjen. Jeg er deprimerte. Hva er det for noe? Det handler om å stå opp, spise frokost og legge seg igjen.
Og så gikk det sånn. Og etter det så har jo aldri energien kommet tilbake igjen. Det var fatigen som slo inn, rett og slett for fullt. Hvordan er det å leve med det, å være så redusert i energi? Jeg har jo kommet meg, og det er jo kanskje fikk jeg lært meg å leve med det. For hele hverdagen min er jo å tilpasse seg mitt energinivå. Så det er jo å hvile før og etter alt jeg har gjort. Så ja, så jeg har jo et fint liv, sånn sett. Men det er jo veldig mye jeg går glipp av, og det er jo ganske ensomt, rett og slett. Men så er det her med, som du sier, at du ser frisk ut, og alt er tilsynelatende veldig bra, men som du også skriver i boka, at fatig har liksom ikke noe ansikt. Du Nei. Kan ikke se på folk i det hele tatt. Men til slutt så valgte du å stå frem i lokalavisen med din historie. Hvorfor gjorde du det? For det følte meg så ufattelig mistrodd. For det at jeg var frisk. På hvilken måte da? At jeg vet ikke, folk trodde kanskje at nå var jeg i en dyp depresjon, eller, og det er jo ikke noe ille heller, for det er jo helt normalt at du kanskje kommer i en dyp depresjon når du har hatt kreft. Så det var liksom, det måtte bare, jeg ville, i stedet for at folk skulle snakke, så ville jeg eie historien, og få frem faktisk hva som skjedde, hvorfor vi lever i det livet vi gjør. Enda så lever vi på en måte i en boble, der det handler om orke, så går vi ut fra den boble når vi orker. Så jeg måtte liksom bare få frem hva vi har vært gjennom for noe. Hva synes du som kreftoverlever om kreftkompasset som prosjekt? Det er helt fantastisk. Det er det beste som kunne ha skjedd for kreftoverlevere. Og den boken der, altså det, hadde den vært der når jeg ble utskreven, så tror jeg psykisk ville hatt det mye bedre. For det som de fokuserer på, livet til kreft, det må frem. For når jeg ble utskrevet, så var det ingenting informasjon om senskade. Det var ingen som snakket om det. Hvordan har du lært å leve i løpet av de 9 årene? Sakte, sakte, sakte. Setter pris på alle de små tingene i livet. Alle de små tingene betyr så uendelig mye. De tingene som kanskje andre ikke gleder seg over, de betyr uendelig mye. Og blir det gjerrig på hvordan man bruker energi? Ja, ja, ja. Jeg sier ikke master i hvordan du skal fordele energien. For det er veldig viktig. Hvis du skal ha et godt liv til kreften, så må du på en måte jobbe med kroppen og ikke mot kroppen. Og det tar mange år å finne ut av. Og det kan jeg slite med den dag i dag. For ingen dag er like. Jeg ønsker deg lykke til begge to, og tusen takk for at du står frem med din historie. Jo, tusen takk. Takk for det. Britt Hode, hvorfor er det så viktig at Aker BP er med og støtter initiativet Kreftkompasset? Vi i Aker BP synes jo at dette er et veldig godt formål. Lotta og resten av de som er i Kreftkompasset har kommet på en ypperlig idé. Naturlig nok etter å ha sett i praksis hvordan det er å leve livet etter kreft og hva som på en måte mangler av tilbud til livet etterpå når man er ferdig med behandling. Og vi synes det er en veldig god idé. Og det er et bilde i boka om noen tulipaner, hvor det er da en tulipan som henger litt. Og det du gjør da er å sette den tulipanen i midten, og så verne om den, sånn at alle tulipanene har det bra. Mm. Og vi synes jo litt at det er sånn bedrifter og andre aktører i samfunnet kan tenke. Og i den analogien så er Kreftkompasset et veldig godt initiativ. Mm. Og i forbindelse med boka som har kommet ut hver dag, teller, er dere på turné? Det er derfor dere er i Stavanger, dere har vært på sykehuset i dag. Du har også vært der, Britone. Hvordan var det? Det var sterkt. Vi var jo på sykehuset og så litt ulike avdelinger. Vi leverte bøker. Vi så jo at det betydde mye for dem å få bøker som de kan gi til pasienter som er midt i løpet, sånn at man kan begynne å tenke på tiden etter behandling, og at det faktisk har en god betydning. Lotta, hva betyr det for dere å ha med Aker BP som en av flere bedrifter som støtter Kreftkompasset? Ja, det er helt avgjørende for oss at vi har gode samarbeidspartnere, og Aker BP har på en måte vært det helt siden starten.
og har også rådet oss og veiledet oss litt i hvordan vi skal gjøre dette med andre bedrifter. Så det at de stiller med mentorer, og at de også nå er med og bidrar sånn at både pasienter og helsepersonell får mulighet og tilgang til boka, det er helt avgjørende for at vi skal kunne drive den virksomheten vi gjør. Vet du, nå er det snart på tide å finne nye mentorer i Aker BP. Hva har du lyst til å si til de som nå vurderer å melde seg frivillig til å bli med? Jeg har lyst til å si at det å være mentor kan gi deg utvidet perspektiv. Det kan gi deg erfaringer som du ellers ikke ville fått. Det gir selvfølgelig noe å gi noe til et annet menneske, men du får også mye igjen for det selv. Så det er en oppgave med stor betydning og hvor man kan utgjøre en forskjell, så, som jeg tror at i kombinasjon med den daglige jobben og oppgaver ellers, totalt sett kan gi mye til den som ønsker å bli med på det. Lotta, du som initiativtaker til Kreftkompass, hva har du lyst til å si til Aker BP-ansatte som har lyst til å, eller vurderer å bli en mentor? Altså jeg tenker, hvis du har lyst til å være med på et kjempespennende år, hvor du får lov til å utvikle deg selv som person, samtidig som du hjelper et annet menneske, så synes jeg du skal søke. Og det er ikke kjempekrevende. Du trenger ingen erfaring med kreft fra før. Du skal være et medmenneske. Så hvis du har lyst til å hjelpe et annet menneske, søk. Hva kan bedrifter gjøre for å være med og bidra økonomisk til Kreftkompasset? Man kan være med og stille med mentorer i mentorskapsprogrammet. Man kan bidra med bøker til sitt lokale sykehus eller rehabiliteringssted. Man kan leie oss inn som foredragsholdere, man kan ha reklame i podcasten vår, og man kan også bruke oss hvis man trenger hjelp i forhold til det å få ansatte tilbake i jobb som har vært syke i en lang periode. Dette er historien om Inge-Lise og Hege. For drøyt et år siden melder Hege fra til ledelsen at hun har både tid og lyst til å bli med som mentor i Kreftkompasset, som Aker BP støtter årlig. Slik møter hun Inge-Lise, som fikk kreft for 13 år siden. Lite ante Hege da om hva hun skal lære de neste 12 månedene. Det er langt vanskeligere å komme tilbake til et normalt liv etter kreftsykdommen. Vanskeligere enn det mange tror. Veldig mange av oss friske, vi tenker at du skal nå bare være så glad for at du har overlevd. Er ikke du glad, liksom? Men veldig mange av de som har hatt kreft og vært gjennom tøffe runder med behandlinger, de har ikke den samme energien lenger. Livet ble ikke helt sånn som planlagt. Så når du er ferdig med det, og du er ferdig med cellegiftburene, så tror du jo at du er ferdig og skal komme og begynne livet ditt på nytt. Men sånn blir det jo ikke. Det var sinne, det var frustrasjon, det var sårhet. Det er noen følelser du kjenner på selv i helt vanlige situasjoner som vi har vært gjennom siste år. Inge-Lise satte seg 3 mål i fjor i høst, og hun ville få bedre selvtillit. Hun ville bli mindre hønemor, og var det mer sosial? Sorry, nå husker hun ikke jeg alle 3. Var det det? Så jeg har liksom fått i oppdrag av å denne uka skal du gå på 2 besøk, eller denne uka skal du sende melding til hun, eller sånn teite mål for alle andre, men for meg er det et mål. Jeg tenker når du skal involvere deg i folk, både på jobb og i privat, så må du være med på både oppturer og nedturer. Og det er ofte de oppturene en er med på, og så snakker ikke en så mye om nedturene. Meldinger mellom meg og henne, det er, da kan du sveve litt etterpå, for da får du mye skryt, mye ros, komplimenter. Alle trenger litt ros. Så nå har jeg vært på spontane besøk. Ikke mange, men noen. Hun har hjulpet meg mye, sikkert mye mer enn hun tror selv. Hun som var første. Inge-Lise og Hege, velkommen i studio begge to. Takk. Nå er det et år siden også, siden vi møttes her i Stavanger, eller ute på Sola. Hvordan er det med deg nå, Inge-Lise? Jo, det går fint. Det har jo vært et spesielt år med koronaen og sånt. Men, hvordan var det å se saken igjen da? Jo, det var litt spesielt det. Dere har fortsatt kontakt og har fortsatt
Jeg skal ikke si bestevenninne, men har mye kontakt. Ja, det gjør vi. Ja. Litt på Messenger eller meldinger. Mm. Ja. Hvordan var det året for deg da, Hege, når du har fått litt på avstand? Det var veldig lærerikt. Det å kunne få lov å involvere seg i en person, og få lov til fra arbeidsgiver og for å bruke tid på å hjelpe andre, det synes jeg var veldig givende. Det som overrasket meg mest kanskje, det var at det var veldig lite som skulle til før jeg klarte å hjelpe da. Det å sende en melding annenhver uke, det er nok ikke vanskelig i det hele tatt. Så nei, jeg synes det er veldig givende. Hva vil du si til andre i Aker BP da, som vurderer å melde seg på et mentorprogram? Da vil jeg vel si at ikke tenk så nøye. Go for it. For det, at det, er, det gir deg så mye. Og ikke minst dette her er det som leder oss å kunne ha den tryggheten at du kan treffe medarbeiderne dine i hva som helst slags setting og snakke om hva som helst. Ta imot og tåle å stå i det. Det å få øve seg på å tåle å stå i det, tenker jeg er en stor gevinst da, av et sånt program, sånn mentorskapsvis da. Men sånn personlig så er det noe veldig, veldig kjekt å bli kjent med en ny person da. Få den inn i livet sitt. Og så har dere snakket veldig mye om de små skrittene, som bare det å sende en tekstmelding eller ta den telefonen til en venninne. Hvordan er det med det i dag? Har du blitt flinkere til det? Ja, det synes jeg, egentlig. Det sosiale har jo stoppet litt opp nå dette året her, men jo, jeg har blitt flinkere å sende meldinger og ta litt mer kontakt. Synes jeg i alle fall selv. Ja. Inge-Lise, hvis du skal trekke fram en hendelse som du husker godt, som du var stolt av i det året du og Hege jobbet sammen i mentorprogrammet. Hva vil du si da? Nepalturen, kanskje. Det at Hege ikke skulle bli med på Nepalturen, det var litt nedtur. Nedtur, ja. Liksom den trygge personen min det ikke skulle være med, men det gikk veldig bra. Det er jo så fine folk vi reiste på tur med. Og det å være langt vekke fra alle mine og alt det, og en skummel ting, men det var mestringsfølelse etterpå. Inge-Lise reiste altså alene til Nepal, selv om Hege ble stoppet av covid-restriksjoner i Aker BP. Inge-Lise torde å gå ut av komfortzonen og dra med fremmede til Nepal, og det var en stor bekreftelse på hvor langt hun kom i å nå sine mål i løpet av året, sammen med Hege i Kreftkompassets mentorprogram. Simen, du har både vært pårørende og etter hvert også enkemann. Du mistet kona di for snart 2 år siden. Hvordan var det? Ja, nei, det skjedde så utrolig fort. Hun fikk jo diagnosen i 2018 på tidlig på året og gjennomgikk cellegiftbehandling. Og vi trodde at alt var greit. Men plutselig tidlig i 2019 så fant vi ut av at det stemte ikke helt. Så hun døde etter veldig, veldig kort tid. Og da satt jeg igjen da med 2 barn på 7 og 9 år. Så det var rett og slett helt jævlig. Mm. Hva husker du den tiden? Ja, nei, det jeg husker aller mest var jo at jeg måtte gå hjem til ungene og si at mamma skal dø. Men vi vet ikke når. Og det visste seg at det var jo ikke snakk om mange ukene. Og for unger så er det vanskelig. Det er vanskelig å være voksen også, men for unger så er dette her umulig. Og da ble det for meg da å være sterk. Det viktigste er at jeg da faktisk kunne håndtere dette. Etter at hun døde, det jeg vil kalle nærmest en crazy idé, fortell om det prosjektet som du satt i gang med løpet Norge på langs. Så etter at dette dødsfallet kom, så var jeg i kontakt med fastlegen. Jeg ble sykemeldt. Jeg gikk til psykolog for å håndtere litt tanker og strukturere hverdagen.
Og din egen sorg? I min egen sorg, ikke minst. Det hadde jo ikke vært noe rom for det, da. Fordi både alt skjedde brått, og du har jo barn. Så da fikk jeg hjelp til å håndtere sorgen. Og så fikk jeg hjelp til å begynne å tenke litt. Jeg må ha et mål. Jeg løp en del selv. Og sendte da egentlig mail til min trener på det tidspunktet. At jeg har lyst til å løpe Norge på langs om 2 år. Og det ble du ferdig med i juli i år? Første juli begynte jeg, og etter da 25 dager og 15 timer og 20 minutter, så tok jeg på fyret på Lindesnes. Det er helt ubegriplig. 10 mil om dagen? Ja, det er helt, helt der oppe. Og det som det viser, da, det er at du kan få til alt du vil, hvis du er sterk i troen, og hvis du har virkelig, virkelig lyst til det. Og akkurat det var så viktig for meg i den perioden etter dødsfallet i 2019. Mm. At jeg hadde et mål som jeg kunne egentlig kjempe mot, og et mål som også var litt hårete og litt på kanten. Mm. Jeg hadde lyst til å teste meg selv og kjenne litt på følelser. Jeg hadde lyst til å leve. Og måten det var naturlig for meg var egentlig å løpe, ikke løpe fra problemene, men å løpe litt for seg selv og løpe inn i problemer. De fikk meg egentlig å håndtere hverdagen på en helt annen måte. Mm. Og det var punktet for nå 2 uker siden. Så valgte du å samle inn penger til Barnekreftforeningen. Jeg gjorde det. Hvorfor det? Ja, saken har seg slik at dette var et samarbeid med Sykkelaksjonen. Det var et verdensrekordforsøk på å sykle fra Lindesnes til Nordkapp. De skulle ha med seg en engel som en person på Barnekreftforeningen hadde lagd. Den skulle de sykle opp, og skulle jeg løpe den tilbake. Og da ble det naturlig at vi samlet inn til samme formål. Uheldigvis var det en liten krasj på Sykkelaksjonen. Så den engelen den stoppet der. Men tanken var god, og vi har fått samlet inn ganske mye. Både fra Sykkelaksjonen og for min løpeaksjon. Kreftkompasset, hva har du lyst til å si om det? Jeg synes at de finner en sånn naturlig plass i de ulike kreftorganisasjonene rundt om. Jeg synes de er fryktelig flinke på sosiale medier. Og jeg føler at de tilbyr noe som andre ikke tilbyr. Og jeg føler at de åpner opp på en veldig god måte. Og så ligger det litt i navnet. De viser litt vei. Ikke bare til pårørende og hva skal jeg si, men de viser vei til alle. Og det synes jeg det er noe jeg fullstendig står innenfor. Det synes jeg føles så godt, og de gjør en viktig jobb. Da. Hva sa barna dine da om pappaen, han gærne pappaen, som skulle løpe hele Norge? Jeg vet hva, de brydde seg ikke så veldig mye. De synes det var kult å se at pappa løp, og at det var verdensrekord, og sånne ting. Men unger, og det kjekkeste var når jeg fikk møtt dem igjen, og gitt inn klem, og dagen etterpå gått ut og spist iskrem. Mm. Det er sånn de vil ha meg. Ikke at jeg løper 100 kilometer hver dag i en måned.